Ja, Omar El Abdellaoui, velkommen til Bodø-Glimt. Tusen takk. Da har du blitt Bodø-Glimt-spiller. Hvordan føles det? Ja, det føles veldig godt. Jeg har hatt god tid til å tenke på hvor neste steg i karrieren skulle være. Og jeg er veldig glad og gleder meg veldig til å komme i gang. Hva er grunnen til at du velger å bli Bodø-Glimt-spiller? Nå har jeg vært i utlandet i 15 år. Så ja, jeg har en kone og tre barn, så vi følte det var på tide at jeg kom hjem igjen. Og det var jo et sterkt ønske innad i familien og alt sammen. Og som jeg sa til familien, at ja, jeg var villig til å komme hjem igjen, men da ville jeg jo velge det beste laget i Norge. Så derfor følte jeg at selv om det ikke er i Oslo, at jeg er jo fra Oslo, så føler jeg at det er deilig å komme hjem til Norge og signere for det laget jeg mener er best i Norge. Ja, du er Oslo-gutt, og jeg hørte her at dette er din første gang i Bodø også. Det er spesielt å begynne å spille for en klubb i en by du aldri har vært i. Ja, det er jo det. Det er jo det. Men igjen for min del, som har reist veldig mye og ja, flyttet mye ja, til mange forskjellige steder egentlig, så er jeg jo vant til det. Men igjen, det er jo litt spesielt med tanke på at jeg er fra Oslo. Nå er jeg her, så selv om jeg ikke har kommet tilbake til Oslo, så føler jeg at jeg kommer tilbake, altså, tilbake hjem da, til Norge, så det føles veldig godt. Men du, jeg kjenner ikke til alle byene du har bodd og spilt fotball i opp igjennom karrieren din, for det er jo en del, som du sier, du har vært ute lenge, men Bodø er kanskje blant de minste byene i alle fall. Har du rukket å få noe inntrykk av din nye hjemby? Ja, det er nok minste byen, ja. Men ja, jeg har bare sett det jeg har sett nå på vei hit, egentlig. Og, ja, og de små turene jeg har tatt her nå. Men ja, jeg gleder meg. Jeg gleder meg til å bli kjent med klubben, spillerne, byen og folket. Og, ja. Så det er noe som jeg ser frem til. Du sa at Bodø-Glimt er Norges beste lag. Hva er det med Bodø-Glimt som gjør det til en attraktiv klubb for deg da? Nei, det er jo enkelt og greit prestasjoner, måten de har spilt fotball på, måten de har gjort ting på de siste årene, som har fått meg til å tenke og mene det. Mange utrolig gode spillere, mange som jeg har vært spilt med og trent med på landslaget, som jeg har sett kommer med veldig høyt nivå når de først er på samling. Og så er det så klart en trener som har en stor del for at jeg har signert her. Hatt noen veldig fine samtaler med Kjetil. Og ja, det har vært veldig motiverende å snakke med han. Han har vist klart interesse og hvordan han har sett for seg ting med meg og ja, hva Bodø kan gjøre for meg og hva jeg kan gjøre for Bodø, så det er noen av grunnene. Hva har dere snakket om? Nå har vi snakket om fotball. Vi, alt egentlig, bare hvilke verdier, hvilke mål, hvordan man ser på ting, hvordan man tenker fotball og hvilke ambisjoner man har da. Så ja, jeg følte det var veldig mye som jeg likte og følte traff veldig bra og som fikk meg til å tenke at dette her blir et riktig steg for meg på dette tidspunktet her. Så ja, bare positive ting. Du, det er ikke så ofte vi signerer spillere som er så godt kjent for publikummet våre som det du er. Du har jo tross alt 49 landskamper for Norge, så publikummet våre kjenner jo godt til deg. Men det er kanskje noen som ikke kjenner deg så godt. Hvis du skal beskrive deg selv som fotballspiller, hva slags type spiller er du? Nei, ja, det er alltid lettere når folk rundt beskriver deg, men jeg vil si at jeg er jo en veldig dedikert, hardt arbeidende spiller med veldig mye energi og ja, trygg med ball og ja, liker å være veldig offensiv. Ja, en som gir 100% hele tiden i hvert fall, det kan jeg love.
Og du har allerede hørt noen rykter om at du allerede har begynt å studere neste motstand til Lech Poznan litt. Du dedikert utenfor banen også. Ja, ja, så fotball betyr veldig mye, og jeg gjør alt jeg kan til enhver tid for å være best mulig klar til enhver utfordring som foran meg. Så ja, jeg tar alle prosenter jeg kan fra hvor enn det er. Det gjør jeg. Hva tenker du da om at Bodø-Glimt skal nå ut i et sluttspill i Europa for andre år på rad? Stort for en liten klubb som oss, og skal ta del i det. Og hva tenker du at det er ambisjonene dine i Europa? Nej, det är ju som sagt det är väldigt imponerande och har varit väldigt bra, men det har ju också varit fullt förtjänt. Jag har ju följt med och sett och det, ja, det finns ju ingen limit. Det är ju hur mycket man lägger ner och vad man och vilken mål man sätter sig som lag och som enkeltspelare och som klubb självklart. Så självklart är det också något som spilte in med tanke på när jag valde Bodø. Jag har ju varit i jag var i Olympiakos i 6 år, hvor det var Champions League og Europa så å si hvert år, og Gallos er en klubb som spilte i Europa. Så det er noe jeg kjenner veldig godt til, og noe jeg gleder meg til å være med på her med Bodø. Du har en 2-årskontrakt i dag. Da. Hva er dine ambisjoner som Glimt-spiller de neste 2 årene? Nei, jeg har jo alltid lyst til å utvikle meg, alltid lyst til å bli bedre, alltid lyst til å utfordre meg selv. Selvfølgelig har jeg lyst til å bidra veldig mye på og utenfor banen. Jeg tror det er veldig mye jeg kan gi til gruppa, på samme måte som jeg kan få veldig mye og ta veldig mye til meg. Så nei, målene og ambisjonene er veldig høye. Jeg elsker jo å vinne, så det er jo det å prøve å vinne alt man er med på. Mm. Har du fått snakke noe med, altså du sier du har snakket med Kjetil Knutsen, noen av spillerne og guttene våre som har vært på landslaget, om kulturen som er i Bodø-Glimt, som det jo snakkes mye om, og den mentale styrken som er her, hvordan man snakker sammen, hvordan man jobber i lag for å dra i samme retning. Har du noen tanker om det? Jeg har hørt veldig mye av de som har kommet fra Bodø på samling og sånt tidligere, men jeg har snakket sist med Patrick nå forrige uke. Hørte litt mer med han, og ja. Og han hadde så klart veldig mye fint å si, og var veldig positiv til det. Og, så ja, jeg har snakket med Patrick nå sist, og ja, det var også en veldig fin samtale. Hva er inntrykket ditt av kulturen som er innenfor de 4 veggene her? Nei, det er jo at det er en gjeng som vet hva de vil, som tror på det de driver med, og som har en tydelig og klar plan på hvordan ting skal være. Og det visste jeg litt utenfor før jeg spurte, for jeg ser jo gutta som kommer på samling og sånt, hvordan de er på trening, hvordan de spiller, hvilket nivå, tempo og intensitet de har i kroppen når de først kommer på samling. Så det var noe jeg var ganske klar over selv. Men ja, det var jo godt å få vite mer og høre litt mer. Mm. Helt til slutt, nå er det 2. desember, og vi begynner på igjen om en måneds tid. Så er det en måned med oppkjøring før første kamp. Så det blir en stund til du får møte dine nye lagkammerater. Hvordan blir det å på en måte gå inn i jula nå og vette hvor veien bærer videre? Nei, det er fint. Nå har jeg hatt, som jeg sa tidligere, jeg har hatt god tid til å tenke på hva jeg vil videre, på ja, hva som skal skje. Så det er deilig for min del også nå å ha det avklart, at jeg kan nyte tiden hjemme med familien og ja, gjøre meg selv best mulig klar til det som kommer egentlig. Igjen, Omar, velkommen så mye til Bodø-Glimt. Tusen takk.